ser ut som du har hatt en dårlig dag, du også. Mm, jeg orker ikke å prate om det. Dette var helgen da alt gikk galt. Du, jeg klarer ikke. Ok. Du kan finne på noe annet. Du kan gå på kino. Jeg kan ikke møte deg mer. Nei, jeg skjønner at det er slik. Det er for egoistisk. Vi har folk som trenger oss, og så holder vi på med den egotrippen her. Ha det, Jens August.